spennende å base noe rundt. Og hvor fikk dyr? Det på savann. Nei, det ikke savann. Siste delen av jakta i dag. Ja, men den svarte, den var... Var det spennende jakt, Per Steinar? Ja, det var fantastisk. Tålmodighet og fryktelig lang distanse. Og var det et vanskelig skudd? Ja, det var det. Det var mer flaks enn en dyktighet. Ok.